Da står vi her med Stig Sæterbakken på Göteborgs bokmesse. Og jeg lurte på, så du debuterte jo som forfatter allerede som 18-åring. Mm. Og så hvordan vil du si at ditt forfatterskap har utviklet seg? Jeg debuterte jo med dikt i sin tid. Da gikk jeg fremdeles på Lillehammer videregående skole. Så den boken kom våren da jeg gikk i tredje gym. To dikt ble for øvrig lagt opp på norsk pensum i det året. Jeg hadde jo lenge håp om å komme opp i muntlig norsk, for da tenkte jeg, da skal jeg endelig få min etterlengtede hevn over norsklærerne, hvis jeg da kom opp i en analyse av egne dikt. Men det skjedde nok ikke. Og siden det så har jeg gått da fra å skrive poesi til å skrive prosa og essayistikk. Ja, for det går jo litt over det på neste spørsmål, så du skriver jo det innenfor flere sjangre. Så foretrekker du noe fremfor noe annet, og hvordan er det liksom å kombinere det og variere? Det er jo romaner som jeg jobber med primært, men så skriver jeg essays ved siden av, og jeg tror kanskje det har litt å gjøre med at altså det er veldig lett for meg å skrive essays. De kommer nærmest rekende på en fjøl, mens jeg ofte sliter og strever fælt med disse romanene, så det har kanskje litt gjort meg litt avhengig, tror jeg, av det vekselbruket da. Veksle mellom romaner og essaystikk. Så vil du si at du gjerne altså foretrekker essays, da, eller? Nei, det er lettere, men når det kommer til stykket så er det romaner som gjelder. Da. Ja. Også da i seminarprogrammet da, for messen, så blir du beskrevet som da norske litteraturens enfant terrible. Mm. Og hva er liksom din kommentar, tanker rundt det? Som jeg sa innledningsvis på seminaret, så kan jeg eventuelt gå god for den første delen av uttrykket. Som er barnet, men så veldig terribel synes jeg ikke at det er. Og har du noen mer passende beskrivelse av deg selv? Nei. Godt sett, takk.